Dukketeater. Dukketeater. God dag og velkommen til en ny episode av Kanskje jeg gjennomfører. I dag skal vi spille Tesla-grad. Her har vi faktisk spillet på norsk, tro det eller ei. Det er et norskutviklet spill. Sammen sin spiller på norsk, synes du ikke det? Ja. Og nå er vi fremover i tid. Se på den animasjonen. Det er deilig. Deilig animasjon i dette spillet. Veldig deilig. Alright, da er vi i gang. Hun pekte til høyre, så da går vi mot høyre. Alright, let's go. Fint sånn by. Nei, men plutselig. Veldig charmerende stil på spillet også, det må jeg si. Det er kjempepent. Her er vi i Bergen, sier jeg. Det er jo ganske tydelig. Huset er superbergensk. Er det noen ned på her da? Noen som vil ta med? Er det noen som vil ta med? Oi, det var det. Er den litt raskere med? Nei, akkurat Alright, vi kommer til den skurken, det er bra. Det er bra, oi, se her. Her har vi typisk bergensk arkitektur. Bygget med gaffa og lim. Vi ser også at det er jo uten tvil Bergen, fordi det regner jo som et helvete. Så det er jo ganske, oi. Det gikk bra det. Føles veldig godt også med kontrollene. Veldig, veldig gode kontroller. Det er ingenting å klage på den fronten. Hvis det er bra ventet, så skal jeg bare ta med en liten tidspøse. Ok. Klarte det! Det er også veldig tøft med de bakgrunnen her, for jeg synes bakgrunnen er litt sånn røffe. Hele stilen på spillet er egentlig litt røff. Men det oppleves ikke som at... Oi, dæven! Madden NFL, hva faen? Oi. Der er den. Se, der er den. Åh, skikkelig another world style. Ok, touch the blue thing, get blue. Bli høy. Ok. Oi, se her ja. Alright. Hvis jeg tar på tingen, beveger meg i blått, så vi må se vei. Det var veldig søt da. Oi! Oi, jeg hopper ekstra høyt da nå, ja. Ok, hva skjer her da? Power glove. ZL eller ZR. Så da kan jeg slå med negativ eller positiv ladning. Alright, så da er power glove. Det vil jeg ha opp, så den tiltrekker jeg. Det vil jeg ha opp, så den tar jeg rød. Og den også rød. Sjekk her. Oi! I believe I can fly! Blå, så jeg bare tjos. Got it. Oi, der var den jo! Så dere den? Han sto der. Jeg kødda ikke. Oi. Ah! Oi, neimen. Å, neimen. Stakkar. Han døde for min synd. Ok, så den vil jeg skal gå opp. Da blir det blå. Jeg skal også vil at den her skal være blå. Så den går opp. Ikke det? Åh, come on. Men, hæ? Åja, men nå skal jeg gjøre han rød, og så dytter han den opp, han fester seg. Det er det, vet du. Oi, se her da. Åh, det er vet du. Oi! Shit, det var tøft. Liten rollercoaster. På en måte. Får se, hva står det her da? Slå på... Burger til venstre. Pony, whatever vil være, er presære til der varme undertrykker hvor ferdig venter. Ja, det er gammelt ordtak det.
Se her, ja. Her skjer det noe. Oi, se her, ja. Nå var du ikke dum, Mathis. Nå var du ikke dum. Oi. Oi. Hva skjer her, da? Var den lyden der? Oi, er det pappa? Han ligner litt, da. Oi! Åja, det var ikke meningen, da. Det var ikke helt meningen, da. Oi! Hei! Sjekk han, da! Han er tøff! Hva skal jeg gjøre her, da? Vet ikke hva jeg skal gjøre. Åja. Ah, skal jeg på en måte ete dem? Er det det? Skal du ete dem? Det skal du sikkert ete. Ja da, det er det. Eat shit and die! I said eat shit and die! Sånn, ja. Ser jeg. Ikke noe stress, vet du. Nei, oi! Jeg tror det aldri slår feil at når jeg spiller videospill, med en gang jeg sier ikke noe stress i løpet av maksimalt 12 sekunder, så er jeg død. Det slår aldri feil. Det slår seriøst aldri feil, heller. Ha! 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 Kom igjen. Eat shit, eat shit, eat shit, eat shit, eat shit. Yes, yes. Ok, nå blir du sint, så da holder vi oss litt unna. Åh, dæven. Det var nesten det. Hva skal du... Oi, oi, dæven! Nå fikk du travlt. Faen, det er som en kinesisk fabrikk her, jo. Oi! Come on, baby. Yes! Der skjedde det nå. Der skjedde det nå. Ser du? Ikke noe stress. Stressless, joggedress, og så videre, og så videre. Da-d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 a